Det kan være både Remo og Fremstad her, eller Ole. Ja, Sletta. Oi, Fremstad, den sitter. Fremstad ser ut som han borte igjen. Ja, for den var litt sånn delayed. En sånn delayed. Ja, ja. Jeg synes også det. Ja. Jeg så ikke den gikk så høyt med en gang heller, nei. Skal vi se her. Reprisen står som tredje skytt. Ja. Treffer kølla til... Ja, og bremser litt og får en sånn fin bue oppover. Så tar ballen ut og setter opp med Fremstad. Bra oppbygging spiller nå. Jensen. Ja, bra, veldig bra. Og Fremstad bare glir på skøytene. Og Luna får av mål. Oi, oi, oi. Og der er Kåre. For et angrep. Ja, her gikk det fort. Det så ut som det var svenske... Simon Bergvall som skårer. Ja, og det fortjener han som har skyttet med skader og... Hyggelig, men det er bra... Og bra oppbyggingsspill. Se den passningen der, den er ja, bare den er så viktig. Bra. Og så er, har Fremstad så stor plass. Nei, fart, ja. Så kommer Simon Bergvall snikende inn bakfra. Ja. Remo. Ja. Men her, det der gjør en fin ball til Jensen. Så tett og godt der, Røa, men han får ned om. Åh, det er vakkert. Det er godt spill. Ja, den tror jeg kanskje han har kjent. Den tror han kjente. Hvem var det som satte den på bakre der? Jeg fikk ikke hvem, nei. Nei, det var... Jeg så ikke heller. Om en spiller, jeg skulle ikke si at der burde Remo spilt ballen. For å gå av de fire, men han gjør det på riktig tidspunkt der. Jensen er flink til å holde bredden. RS Bergvall igjen. Kom stupen inn der. Var det ikke Fremstad? Ja, Fremstad som kom stupen inn der. Klarer å komme seg rundt. Det blir farlig ut da. Ja, der. Ah, der, mål. Oh. Det er klapp og bad. Ja. Der får Jensen. Ja, Johansen var, han har vært bra offensivt og bra trøkk med han hele veien. Så kommer en herlig vipp som Simon Bergvall tar ned. Setter den kant. Det er god avslutning. Det er en klinisk avslutning. Det er bra satt av Fremstad frem til Bergvall også. Ja. Det er vel også et bud på det som av og til kan skje at Røa brenner en ganske fin sjanse der, og så får du kontra direkte når det er plass. Og det er ekstremt godt tatt der. Herregud. Det er fint tatt ned, ja. Han bare limer den opp i bøylen. Nei, det er bra. Bergvall tilbake. Fisk ut, han... Lang. Oi, oppgradning. Det er Marius Nelius, og så ruter Stein inn i mål. Ja, det er... Røas første elitseriemål. I år. Det er vel viktig for kampen, Alex. For ja, det er klart, hvis Stabæk hadde fått 5-0, så blir det det. Ser vi den. Er på returen, og... Den blir liggende dempet på høyrepadden til Sundelius. Bjørn Buskvist og Evin Hans Andreasen må tenke på også i... Nei, det er den faktiske delen av spillet. Ja. Ja. Danser. Ja, danser som man kan ut og rundt. Og setter den. Oi, oi, oi. Ja, det er en ufattelig sterk enkeltmannsprestasjon av Tobias Moffjell. Han har noen veldig lange dragninger når han går rundt der. Det er reprisen her. Hun er stilt opp i... Klubba Skrisko der. Kjølsen i Gritskull på der. Ja, han hadde fått stille opp der. Men der blir Røa litt offer for sånn at du får litt avstand i laget også, og må ut og prøve å vinne ball igjen og igjen. Så er det vel mulig å redde nå, er det det? Det er korrekt. Det er omlegging, eller om Stabæk nå virkelig punkterer matchen. Oi, Doffen. Det er Kristoffer Låten som legger en passning. Røa snapper der. Hvis jeg kommer inn i midten og spiller igjennom. Der gjør Røa målet. Ja. Det er det for kampen. Denne. Eva kaptein. Hjort som får den. Den ser vi her. En passning som hanges opp der. Setter opp tidlig. Her er det litt goal-watching der. Han er bak.
Ja. Nesten Sundelius. Forsøker å gå der. Der stenger Røa effektivt. Vi ser. Sekuritet. Ja. Samme mann skal ha assist i stad. Ja, kommer rundt. Vi ser. Løsne skudd. Ja. Setter den fra Astad. Ja, og plutselig så har vi matchet igjen. Effektivt. Det tusete. Ja. Nå har vi prøvd det meste her oppe på corner. Så vi ser hva slags variant vi får nå. Slett der kanskje. Ja. Du bakste. Der satt den. Petter Lønning. Petter Lønning. Det er høyst sannsynlig spikeren i kista. Det er jeg enig. Det ser du gutta også tenker. Ja. Perfekt slått corner, hvor han akkurat rekker og når Epon før rusen kommer. Ja, viktig å jobbe Herman Olav, som faktisk går ut inn og ser som han skal skyte. Og dra på seg tre mann i rusen. Det tror jeg bare på grunn av etternavnet. Med den, altså Andersen. Synes han var nede med både kne og bu i det han berørte den ballen. Skuddet rett på Lerøy, som misser da. Retur, og der står Anu Frienko klar. Mjøndalen tar ledelsen 1-0. Da var det med kommenterte. Tipper vel Premier League hadde brukt var 8-9 minutter på å se på den, men den er inn på Lerøy, spretter rett før, midt ut. Og der står flere timer i rettssalen på is siste året. Så det går ikke lenger. Mjøndalen. Passningsfinta og får avsluttet. Å, den har retning på hjørnet, og der er tur igjen da. Det er vel Serov som står der. I undertall, altså, Mjøndalen. Opp i 2-0. Det prøver å slå, treffer bare luft. Alle blir lurt. Skuddet går, og det er nede i hjørnet, og Lerum å slå med skjøtet. Der får Serum stå fryktelig, fryktelig. Jensen på merket. Gjør ingen feil. Reduserer til 1-2. Deilig for de blå å få den tidlig da, etter det man vil kanskje se selv på som en liten kaldusj med to returer der og to i nettet uten å føle at man gjør så mye annet enn å egentlig styre spillet. Den går tredje returen. Tredje målet, fryktelig skarpe på halsbrett i offensiv zone der i Mjøndalen. Corneren hele veien over på Nufrenko, som får en bra klem. Rusen er ikke med over der, rett i stolpe eller mur, og der er det ingen som raker. Og det blir det. Tidlig og relativt oppskriftsmessig. Corneren går på løyning nå. Omsider er godt legg. Og det skal ikke mer til før den sitter. Fra fjerde skytt da. Visper den inn. Petter treffer nok ikke den. Får nok ikke ståpels av det treffet, men det er nok. Går vi løyning her. Mot Fremstad. Tar ned den. Rune keeper og gjør ingen feil. Praktangrep av Adi Blå. Løyning til Fremstad. Tipper de har snakket litt om noe flere langballer. Nølefinta fra Løyning. Velger å likevel gå opp. Har halvhøy. Helt dødt nedtak av Fremstad.
på halsbretten runder Lauritsen, og vi har 3-3. Det er tilbakeløyning fra Remo. Og den nå hele veien fram til sletta, runder keeper, og setter den i nettveggen. Det blir trangt der. Drar den inn, en smart passning av Løyning med litt stussi. Får det på nytt igjen her da. Vegg med Remo. Får litt rom, og der er han litt i villrede og slår en liten Hail Mary der. Styrning fra Mario Gjersson med lav fart da. Keeper går riktig vei og setter en stolpe inn. Det er nok lettet han da, ser vi for Stabæk. Rettene i matchen. Variant, og den sitter da. Andre kornemålet for dagen da. 2 av 13. Jensen som til slutt setter den. Og med det tar Mjøndalen timeout før vi får corneren da, i reprise. Ransborg snapper den tilbake på Jensen. Setter den i keeperhullet. Der som går litt lang. Den får han ned. Ja, godt gjort til Jensen. Alene. Ja, setter den. Den er ganske stor. Det er en fryktelig god involvering av sletta der. Fredrik Ransborg slår den opp. Et touch nedtak på halstus. Perfekt til Nikolaj Jensen. Og den sitter under svampen til Lauritsen. Og vi har 6-3. Mofje. Finn Jensen på høyre. Oppi. Høyre kryss. Glittrende forarbeid av Tobias Mofjell og slipper den i rett øyeblikk. Nummer 9 kan ha høyreskudd han også. Mofjell da. Går gjennom et par køller og bak ryggen. Setter den opp i taket. Er det bare ønske velkommen? Det blir helt sikkert noe pub i forkant her også. Sletta først. Skudd og slipp. Og Mofjell. 8-3. Sletta lurer hele den blå tribunen med å legge han til skudd. Før han ombestemmer seg. Eller med vilje. Slipper den. Helt perfekt til Mofjell. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Vi ser venstrekornet for Reddy her. Felix Jungberg er jo en helt annen løp her. Kåsa selv her. Og det er 1-0. Det er 1-0. 0-1. Mellom skinna på Lerø kan det se ut som. Kåsa har jo et ålreit skudd, vet du. Så han, jeg synes han har blitt flinkere i år til å ta avslutninger. Så får han teste litt på corner iblant da. Det er klart, den går jo da rett ved blokka mellom beina på Lerøy, ser det ut som. Ser Remo. Litt alternativer og blir spist da. Her hører du litt den der... Oi, for en ball! Det er jo en kjempenedtak også, Gustav Eriksson. Å, den sitter. Gjør ingen feil der. Det er en vanvittig lang ball. Det lurer jeg kanskje på om det er en klarering, Erik. Ja, som får et... Langball og ikke passning. Her hører vi jo Jensen roper at man skal presse, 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 og så kommer Jensen bakfra og setter presse.
Og så er da langballen setter gjennom Gustav Eriksson, og der er jo Gustav klinisk og god. Ballkurven er en god høyde. Jeg var på nummer to, Andreas Sletta, denne gangen da. Ja, da setter jeg pengene mine på nieren. Turen er hundrings, Sven. Ja, det er mot av det. Jeg kan godt betale. Skulle tro jeg hadde spilt deg før. Jeg kan godt betale 100 kroner for sånne kornemål. Det er en meget bra scoring av Nico Jensen. Jeg er jo... Jeg hadde lyst til å si at jeg er kritisk til rusen, men det skal jeg ikke være. Det er bra satt. Helt oppunder. Nico Jensen, jeg tipper til høyre for oss. Venstre for målvakt. Eller rett over. Jeg skulle tippe deg, men jeg rakk ikke. Så... 2-2 da, på plassen. Da har Jensen utlignet. Jensen har utlignet. Så jeg samtidig lurer på hva de snakker om der ute, for situasjonen er over, og de har ikke noe reprise å kikke på. Så her... Det aner som jeg skulle bare på vei til å si, hva Stavels bestemte seg for å gjøre når de starter etablert. Eriksson. Stolpen. Det er scoring. Eriksson får... Gustav Eriksson, det må han være via noen, eller? Ja, eller så er det stolpetreff, og den treffer en snøfond, da. Men scoring er det i hvert fall. Rette veien, Stabæk kløner i oppbyggende spillet. Setter gjennom Eriksson her, da. Veldig bra ball. Runde Lere, stolpen, og i skøyta på to. Og inn. Og i mål. Altså, det er jo... To får ikke gjort noen ting der. Nei, jeg skal like å se at han sitter nok ikke... Hvis han sitter på benken, så er ikke det mange minuttene. Det er ikke. Ja, godt gjort av Fremstad. Fremstad får den til seg selv, videre til... Flotten setter den da! Det er scoring. Kristoffer Doffer Flotten får den. Svinger på, treffer den ned i venstre hjørnevel for... Veldig bra gjort av Markus Fremstad, men jeg tror Sletta er litt heldig på den som han får frem til Flotten der. Og vi ser langball fra Løyning. Her ser vi Fremstad foran. Sletta misser den, får den tilbake da. Det er Fremstad igjen som setter den over. Så han tar ned og setter passet. Og så setter jo han den så langt borte i hjørnet det går. På et firkant av mål. Kornsituasjoner. Kåsa. Retur. Det skal vi sitte. Kåsa Kjellmann. Det er en kjemperedning av Lere. Først der som ikke ser utgangen på skuddet. Og så er det Adrian Johansson som plukker opp returen. Han har ikke skapt veldig mye. Siste 20 reddet her. Ser Åstrøm med innslaget da. Slår opp Kåsa Kjellmann som avslutter kjapt. Den ser ikke Lere. Og den rett og treffer jo Adrian Johansson som står midt foran mål. 2070 som... Ser lang kast. Igjen så er det jo... Og den går igjennom alt og alle. Gustav Eriksson. Bruker tid. Og setter den. Er jo iskall der Gustav Eriksson og venter ut forsvarsspillerne til Stabæk. Der er det... Der gikk det på troll i ord for din del. Jesper 2 som... Jeg skulle til å si at den duellen har jo blitt at Jesper har blitt alene hver eneste langball. Og Gustav har gått på den lange, og plutselig så misser Jesper på ballen. Og da er Eriksson alene med Lere. Runde målvakta. Lar forsvarsspilleren stå og sette den i bortre nettvegg. Da, ja. På høyre, ellers har alt vært venstre, det vil jo bli nødt til å lese etter hvert. Så jeg... Oi! Sitter nede i stolperota. Solid prestasjon av Susoya der. Ja, det er vakkert. Det var en flott scoring. Jeg er faktisk også nede og dekker fint der. Jeg tror ikke det var Brekkeisen, men den får en sånn skru. Ja, den er... Så ikke du bredde kipper så mye der. Det er Hole som kommer ut. Spetter
inn i lengste. Da dofte Mats med slagskuddet Føsen der. Den treffer ramma, treffer innenfor. Ja, og går i lengste hjørne. Den er lur, går hele veien da. For på en corner som åpenbart er feil da. Ja, da mener jeg at i gamle dager så hadde det dommer. Hvis man har et system som man vet det kanskje funker, så er det jo viktig å være tro mot det. Fantastisk passning der til Jensen. Og der Fremstad, ja. Setter den på direkten. Rett ut av blokka der da, Stabæk. Reduserer etter ett minutt. Ja, det er ikke noe tvil om at det er psykisk viktig for Stabæk. Rakk ikke å spørre Anders om hvor viktig det blir å få første målet før han før Christer var på vei, men sin passning. Det er god passning av Petter Løyning da. Åpner, han boksåpner det. Ja. Plutselig var det litt mer rom der også, litt strekk i defen, kanskje ikke. Blir litt trang da. Ja. Får ikke køla på den aller siste. Så er det direkte i angrep. Sarpsborg, klassisk. Og blå ball og rekker den på blank og setter den opp i krysset. Den forsøker Stabæk å sette offside. Det tror jeg ikke de lykkes med. Det dømmes ser ikke sånn ut. Den ser her. Er nok fort grønn. Nei, en flipp og en passning. Den er helt grei. Den er grei. For at ikke for langt da. Og i lengste. Klinisk opp i rede. Ja, var bussen har ikke trykket på knappen denne gangen. Vi har en ny setup. Skal vi se om vi kan få en bedre treff denne gangen. Lenger inn. Sletta. Den sitter. Den sitter, vet du. Jeg er moro for Sletta. Det er moro. Det han er hentet for å gjøre, kan man si. Jo. Pynte litt på cornerstatistikken, og den der er god. Ja. Triller inn langs isen. Nede i hjørnet. Det er en som bare ikke har Jensen helt bak der. Ja. Han står ikke der uten grunn. Vi har rørt rett i. Den sitter den. Det er spot on det, Erik. Jeg skal ikke begynne å leie meg ut som sånn defensiv dødballcoach. Det skal jeg ikke drive med. For dette var nok bare flaks. Ja. Men 1-0 til Stabæk. 14 minutter. Nikolaj Jensen på corner. Ja. En dårlig treff, den greien der. Vi må løfte igjen. Vi ser nå om vi klarer å ta imot. Ja, det er to. Der, og det. Der sitter han. Ja da, Selsten får vispa inn den. Det er de unge gutta som må gå foran og vise hvordan de tar ned baller i høyden. Ja, den er fin den der. Holo slipper inn der, videre til Jensen. Nydelig timing. Får den ned. Dropper skuddet. Får unna keeper. Ruller den ned. 2-0 til Stabæk. Ja, jeg slo sånne inn i min tredje sesong, ja, så det ja, men da, vi som spilte bak, vi lærte oss hvem som pleide å sette de. Oi, det er, ja, der sitter. Turen sitter. Fantastisk. Furnes da, ærlig. Som vi nevnte før, før matchen. Mofyr igjen. Ja. Få med seg. Vi ser om han tør å tråkke nå, da. Ja, der, da. Der. Det er sånn vi pleier å se vant det. Oss inn. Det er klart det hjelper litt med fatningen den veien, men den er ikke gratis, den klubbas grisekommander der, eller? Nei. Det går fort. Det er lekker finte, og så tre mann borte på en finte der, da. Stående og glir bare, men drar seg ut, og så føser vel egentlig nesten litt sånn i steger der. Vanskelig for keeper å se.
spiller i matchen. Vi ser. Ser tent ut. Det tror jeg du har rett i. Og der sitter han. Det calling 2 av 2 på godeste. Ja, 2 av 2 ikke. Det en artig matematikk, tror jeg, men 100% uttelling på cornermelding. Ferdig, tror jeg vi sier. Men at det har vært plass på bakrysskytt i hele dag, det 100%. Med Stabæk igjen. Her Halle Jensen. Der da. Der sitter han. Der får Doffen en pinne. Kristoffer Flotten en pinne. Frisk frampå på foran mål på Pasli. Det gøy. Født inn 2007, altså. Det var gjort av Halle Jensen, da. Ja, det bra Halle Jensen, og drar med seg helt og spiller tidlig nok til at Sarabi ikke får med seg den. Der det muligheter for å score mål. Der da, Mofjell. Ingen feil der. Der var det mye ballwatching hos Ørvold. Det var fem mann som ser på ballen her, vi ser. Blir litt frem og tilbake, og så ender ballen ut på der. Egentlig ikke så farlig, misser klareringen, og så det fem Ørvold-spillere der ute. Det var dagens lengste klubb av skridsko, og så Mofjell. For Høyre at det landslagsuttaket blir ferdig i dag. Det har stått bra. Der blir det muligheter for Mofjell. Ja, det er en god case. Det er klart at det henger litt i stroppene nå. Ikke bare litt, men veldig øvre på. Det... Jeg har jo gitt opp, det skal jeg innrømme. Det ikke noe å håpe på her, men 8-1. Det blir tosiffra, sa Kaiser i pausen. Ja. Han kan få rett allikevel. Han kan det. Og nå henger de ordentlig tauene i motvinden og blir spilt skikkelig lave. Ja, da setter man fram Vidderland. Har vært gjennom hele rekka antagelig. En hyggelig gest, skal vi se om han setter den. Den holder høyer, men han setter returen. Ja, det ble ikke han som satte returen da til slutt. Det var Sofus Halle Jensen. Halle Jensen, ja. I stormen. Bra redning av Høyer. Ja, bra gjort, så kommer han, får han bare ikke jeg må bare se den fra. Gli dessverre. Av gårde. Tidball fra Petter Løyning. Der kommer Mofjell. Oi, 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 det verdensdragninger og snakkes i morgen. Tomme sender på ketchup, tur et tur. Dobbel hagle og 1-0. Den står seg, den lille der. En vakker dragning. Og så drar han jo Kjølmoen helt ut i pølsekiosken. Ned i ringkroken. Oi, der det stengt, Markus Fremstad. Bra defensiv jobb av Høvik. Setter den på R, og da det Osukin. Og der det mål! Ja. Sterk av Puntsnes der, som vinner den igjennom. Trykker seg igjennom. God lang ball. Jensen. Fremstad. Sletta. Pegger opp den til Jensen, som svinger den av mamma. Der. Men der Fremstad. Ja, det godt gjort. Og den da. Sitter den for Markus Fremstad. 2-1 til Stabæk. Ja. Jeg spent på den touchen han gjør der i ja, første touchen, om det hensikt eller ei. Se først da. Sjansen der. Og så legger Sletta opp den til Jensen som bommer. Og så det Mofjell som finner Fremstad som vipper den over kølla. Gir han den Fremstad. Godt ja. Satt. Veldig godt satt det. Kjangen og nede med loffen. Men det blir ikke noe kveldsmat på to med den der, Espen. Ikke hjemme hos oss i hvert fall. Nei, jeg tror ikke det. Og, den... og så kommer Mofjell og setter oi, den der. Oi, oi. Alexander Plassen river seg i skjegget. Den var gratis. Ja. Han får både assisten og scoringen på den. Legger vel den opp til seg selv. Det er Herman Hole, og så det Henrik Remo. Der spiller han den
Tar den igjen der. Ja, skal argumentere for doble målpoeng der. Ja. Litt mer trygghet fra Sundheim der. Ja. Jensen. Ja, han spilte seg vokst veldig rollen som bekk han. Og så Sletta. Og der sitter han. Ja, der er han. Endelig for Andreas Sletta. Klemmer ja. Inn den. Godt gjort det etter en overraskende ball fra Mofjell. Bra angrep. Ja. Bra angrep av Stabæk. Begynner Sundheim som gjør en bra brytning ned til, legger den til to. Stabæk-spillere Jensen til Mofjell. Og så knallhard på Sletta som får med seg den der. Dagens lengste klubb av skridsko på ja. Du Strauma nå. Ja. Men det er bra. Det er moro å se at Daniel Putsnes. Det er nære. Ja, bryter 12. time. Og så setter Jesper 2 den passningen til Markus Fremstad. Og det, det skal være mål. Det er det. 5-1. Her ser du hvilken ekstrem fart Fremstad har. Altså han får passningen bak de to mellom Becken og Libron og bare skyter fart igjennom. Først så har Jesper 2 gitt bort ballen der. Og så er det Punsnes som rydder opp da. Egen feil 2. Og så får han lov å gå ut den og sette den assisten. Drar seg opp der. Ja, Fremstad startet løpet der, og så får han den, er jo, der går det fort. Dette drev han med dag, eller hva skal jeg si for noe? Den. Skjønner det fort. Så er det straffer da. Det har jo ikke vært mål. Har ikke vært mål hver gang det, så derfor blir det spillestraffe til Mofjell. Og det sitter. Ja, selv om jeg synes Kjølmoen er ute der og gjør en bra markering. Men ja, det er ikke langt unna. Piano. Ja, her er det åpent. Og den sitter den. Den sitter. Klokkerent ned i hjørnet der. Da er det noen på Storgmengen som ikke er spesielt fornøyd. Ja, og så går Remo hele veien her. Mm. Fremstad i boksen. Runder 1, runder 2. Og setter den. Ja, det er herlig. Den kom i... Rullet over, jeg så ut som på Høvik-spilleren som at den var fanget. Ja, jeg trodde også. Og Remo jublet ikke selv, så da... Ja. Dagens lengste ride, da. Dagens lengste ride. Bra. En kroppsvinte rundt, og så gjør den keeperen også. Og litt sånn hockey fra bak målet. Trekker den ut, da. Og... Ja. Spiller kul der, Remo. Der. Ja. Og så bare legger den gjennom der. Det er elegant av... Jensen! Oi, oi, oi. Men det er morsom detaljer, fin detaljer av Sofus Halle Jensen også der, som ja. Holder han litt, og så bare slipper han ballen i rommet. Jensen går rundt. Kommer der. Halle Jensen bare flipper den lett i mellomrommet. Og Jensen viser Fremstad hvordan det skal gjøres. Ja, den får ikke den som... Oi. Den, det var ikke dagens reneste treff. Nei, og der er Mofjell igjennom. Og gjør høyre-venstre, høyre-venstre. 10-2. Ja. Sikkert i hvert fall prøvd seg ut i full strekk der. Ny keeper, men sjansløs på den. Ikke noe så mye å gjøre med det. Nei. Blir satt opp alene igjen med opp igjen med en gang der. Det er en forferdelig feilpassning av... Det fikk sportsvaret der. Så tar Madsen som... Bare vi får den vekk. Sette stopp. Kommer Pjanov igjen. Og velger å bruke farta si og komme rundt. Så er det Brekkhausen som slår på kølla. Så legger han den til bakover. Og der er Ringdal. Typisk selv Steen... Selv føler han mangler en der, halv meter for å mål. Tråkke seg inn, men den plukker slett da. Ja, litt uheldig med returen der, men den er så hard. Går den først da. Der er jo mulighet å hoppe inn, men... Herlig redning av Vikmo. Og så kommer skuddet fra Løyning. Den er slatt på innsida. Og har nesten den, mens han er slettet. Klinisk kramme. Da gikk Osokin rett i angrep, sammen med... 11-4! Ringdal. Mener at jeg nevnte det i stad, at det kunne skje.
Remo. Ja. Åh, godt gjort av Remo. Fremstad. Bra spill av Stabæk. Ja, den fin. Fremstad har lært. 12-4. Fremstad har lært, og Remo har lært. Fint angrep, rett opp I midten og gjennom. Stabæk der. Vart med Jensen her, ser vi. Gjør akkurat nok da, Remo. Få ja. Ballen der og slipper til Remo. Prøver egentlig først ut, men Fremstad går inn I midten, og så... Drar ned tempo litt ut til siden, og så setter opp farten inn igjen. Da blir det ubalanse I... Da må de flytte seg sidelengs, de hvite. Da ja. Blir det rom nok til, til Fremstad. Kjører en bongass der. Så gameplan. Førde mener vi ferdig litt før tida, men det gjør ingen ting. Drammen vinner 5-0 på plassen, og det bare å gratulere. En solid match av Drammen. Det ingen tvil om. Det viser jo her at de det bedre laget, også på dette føre. Det Kulvål langt unna da, og går rett opp og gjøre 1-0 der. De ble vel nesten gjort Dette også. Kan bli farlig. Der sitter han! Der sitter han! Døtter igjennom og får den opp I taket. Det var på høy tid. Ser vi reaksjonene der. Det var propp det som gikk. Jensen som bryter. Kjempebra der. Finner Mofjell med en gang. Og da tenker vel alle at han skal gå på utsida. I hvert fall der også, men... Jeg ser hvordan han skjermer ballen der. Altså, utrolig bra gjort. Forbannet godt gjort, rett og slett. Løyning. Bra ball. Fremstad. Og der sitter han! En vanvittig ball av Petter Løyning. Markus Fremstad opp med kassa. Klasse. På halvspretten. Sette. Andre forsøk. Oi. Rett på la. Jensen. Den sitter den. Ja, den sitter for Petter Løyding. Fem mål til nå. Fem mål til. Så blir det lunsj på meg I morgen. Mofjell da, med litt prøvesvinger. Og der ute Jensen og plukker opp den returen. Og vurderer å skyte. Men finner Løyning som setter den elegant nede I hjørnet. Den tar ikke la, og det skjønner jeg godt. Fem-to da, til Mjøndal til pause. Jeg tror ikke til Mjøndalen med fullt lag heller, tror jeg, Øyvind. Kommer Mofjell I drømmeposisjon. Her han... Best I verden. Oi, oi, oi. Det fisking I oppdrettsanlegg, Andreas. Jeg skjønner det fortsatt ikke. For fisking I oppdretts... Ok. Ja, du skjønner det virkelig ikke det? Faktisk ikke, eller kødder du nå? Kødder litt. Ja, men bare litt, og det problemet jo farlig. Jeg har jo fortalt deg det. Ja. Se på Mofjell her. Runde først en. Det går forbi keeperen som han alltid gjør. Jensen jubler 10 sekunder før den ballen I mål.
Oi, Jensen oi, oi. På sletta alene. 1-0. Fantastisk passning av Nikolai Jensen. Ja, den er stor. Sletta da gjør heller ingen feil. Lignende på den Jensen hadde mot Mofjell for ikke så lenge siden. For tid av Jensen, men har jo 10 mann på rett side, Solberg. Men der er det åpent. Det er veldig, veldig bra gjort av Jensen. Og Sletta kommer jo bra og setter en sikkert fantastisk scoring. Ser ut som forskjell på stabeklaget da. Flere som delaktige og... Ikke også her, Mofjell. Mofjell. Sitter den. Roper på offside der, men jeg ikke sikker på det. Skal vi se. Står utrolig høyt med bekkerekka da, uten ballpress. Skal vi se her igjen. Se om vi får det. Jensen der. Ja. Den ser så mer ut som offside der enn han gjorde live, synes jeg. Ja, det, og det så i hvert fall mindre og mer offside ut enn den det ble blåst på tidligere. Ja, gå inn der også. Det er jo muligheter da, til å gå bare rundt og lage litt der. Løyning til Jensen alene. 3-0. Klassikeren. Løyning Jensen. Rekker til og med å snu seg på vei mot målet her, Nikolai Jensen. 18 minutter spilt. Tar man timeout så tidlig? Blir i hvert fall en samling der, nede i egen zone. Har vi pratet om at Stabæk har tatt forhåndsreglene sine på løftet ja. På Kristoffersen. Og det har ikke Solberg gjort, ser vi. Nei, etter redningen. Busquist. Busquist da. Som i Sarpsborg, første skytt. Rett inn. Som sagt så hørte jeg ingenting av timeouten. Corner får ikke gjort så mye med uansett der. Det er jo en corner de lager unødvendig, ja. Helt selv. De slår den ut selv. Så det er, sånn sett så er det veldig unødvendig. Men Busquist er jo målgeit som vi pratet om. Han har, ser hvor raskt han fyrer av. Trekkes i pausen. Kommer Mofjell. Mofjell liker seg bra her. Rundt og opp i taket. Fantastisk. Vi ser liten detalj der. Det er Bjørn Busquist som besetter den passningen i vante på kontringen der. Vi får den på nytt her. Vi ser der. Busquist leser situasjonen. Setter den i vante glimrende. Og ser at Eirik Lunden prøver å følge, men det klarer han ikke. Og han er ikke treg, Eirik Lunden, altså. Og avslutningen er jo helt fantastisk. Det er bandygodis fra Mofjell. Farlig, de blindkollisjonene. Ja, man er ikke forberedt heller, vet du. Så er det... Oi, oi, oi. Forrødt passning. Ja. Fantastisk scoring. Den er stor. Erik Fjellheim som drar seg opp og setter den på Nolby. Og det er laveste nivå, tror jeg. En Sabek. Og den da, rett til Jensen. Oi, oi, oi. Kristoffer Nolby får målgivende på den. Det trengte ikke Solberg. Stabæk tar imot da. 6-1. Ser han ikke. Ikke en dritfet bortematch. Få litt snøvær der. Det vi sa det, så ble det 2-2 da. Men allikevel. Der da. Fantastisk spill. Skåring. Remo vel. Ja. Blir forstyrret der. Holder seg på beina allikevel og setter den. Det er stor forskjell på laget, synes jeg. Klasseforskjell. Stabæk har vært veldig, veldig bra. Faller. Fjellheim. Sitter den. Det er en bra spill, det. Fin goal av Solberg, det. Det er Eirik Solberg som setter... Passning med litt vaklende motivasjon mot Jensen der. Kommer den på Sondre Kristoffersen. Den sitter. Jeg gjør det. Da fikk han sitt mål, da. Nå har vel Gustav Eriksson gjort sinne. Så de har jo alle situasjonene i huet, de er usikre på. Så sjekker de, og så kommer de med... En egen mening. Sitter den igjen, ja. Nolby.
Ja, kommer det en... Det pratet vi om 8-8 her når det 2 år siden, ja. Eller fjor, eller når det var. Meget komfortabel seier over Solberg her hjemme, som var veldig, veldig bra. Ønsker nok å... Å, den god fra Petter Løyning, Jensen! Oi, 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 oi! Den klinisk og velkjent. Den link-upen der, men litt annen vinkel på løp fra Jensen. Ja. Får vi reprisen da. Spiller seg inn og ut igjen. Petter Lønning snur seg. Der ikke ofte han slår fra. Det i blinde. Ja. Det der er høy klasse fra Petter Lønning. Det er en takkalt Olav Fredriksson, for de som kjenner han. Ja. Han pleide å få den i høyden der, Buskvist, så er det kasse. Ser vi om Stabæk da klarer å få uttelling på corneren. Siste. Det en god treff. Jensen, der sitter han. Den sitter han. Ja. Ute av... Det er vel litt flaks. Ja, dårlig jeg lurer corner. På om han er litt... Ikke i avslutningen selvfølgelig, den er... Løfta den opp i taket. Ja, alltid vært utrolig sterk i kroppen, Jensen. Bruker det for alt det har vært i der. I rusen. På Sven. Og godt satt. Vakkert satt av Nicolai Jensen. Ja, så du hadde litt trøbbel med å fare av kalosjene her, Alex. Det er lenge siden sist. Uvått. Det er moro å bli ringt når det er en down, så det er gøy å stille opp. Kjenner på det. Ja, for vi er enige om at neste nå reservekeeper, det er en som har spilt ute, eller? Ja. Da blir det en som er her i dag og spiller ute. Så jeg fikk telefon og måtte omrokere litt, og så stiller vi opp. Så får vi håpe at vi blir sittende. Ja, det håper jo ikke vi. Vi gleder oss jo veldig til å se deg skli ut her nå og så gjøre noen avgjørende redninger. Venstre kneet, og så var den igjennom. Ja, ikke sant? Ja. Ruller inn langs isen. Det er enkelt. Ser vi den? Høyre hjørne vel. Jeg tror ikke det er noe drømmetreff heller. Det er ikke. Under kølla til Brekkeisen og mellom beina på under kølla til keeper Melero. Utvist her også over timeouten, uten at det hjalp mye. Jensen her. Halle Jensen. På mål da. Ja, eller i mål. Halle Jensen. Venter og venter og venter og får til slutt Brage la ned på kne. Aldri noe godt her når du lader backhand fra 12 meter, men hvis du venter lenge nok, så kommer du jo nærme til slutt. Jensen, den klubba skrisko der, som er frekk. Og så prøver han en til. Og det lades, og det ventes, og... Også over skulderen. Ja, slå vel, la den også inn i goal. Ja. Ikke det at den ikke hadde gått inn vanskelig. Forte corner. Åten til Jensen. Får lov å gå i gjenge og skyter i mål. Fantastisk! Herlig skudd! Og det blir assist på Kristoffer Flotten. Det synes gutta er gøy. Herlig. Flotten med ballen der. Ombestemmer seg, legger til Jensen. Bra slipp. Jensen først en føsefinte, en skuddfinte og så et skudd. Som la stå litt feilplassert, tror jeg, akkurat der. Men den køler nok mer enn han tror. Sist. Det er vel akkurat i gang igjen. Corner da. Der! Ja, sitter han! Jensen, eller var det Sletta, som endelig fikk den. Jeg tror jeg var dagens største lettelsensukk. Ja. Klinisk. Jeg skulle til å si, nå har han stått så lenge til lading at nå smeller det. Ikke noe lurer på den. Rett i hølet. Midt i hølet. Tross alt, 14. februar.
tapt en kamp I et slutspill. Du velger å fokusere. Der Lange, Tjomsland. Ja, der 1-0. Der soves det bak hos de blå. Den blir slått rett på kaptein Tjomsland. Der er det litt på vei ut da. Tre mann alene på blank. Altså på dette før her skal ikke det være lov altså være tre. Nei, bak bunnet om man men hvor er det ikke bare skal hvor er det stopper? Hvis det umulig at det må dommeren stopper jo bare kampen eller avlyser hvis han ikke mulig å gjennomføre. Men at de kunne hatt noe der og den finner der sitter den. Det en fantastisk kontring av Stabæk og Nikolai Jensen kommer rundt og setter den. Får den av Bergvall. Sikkert. Rekker å bli oppgitt over at han ikke får den når han vil ha den. Og så tror jeg egentlig Bergvall slår den I helt riktig tid. Der har Jensen gitt opp, ser over huet, og der kommer han. Ute I høyre, forbi. Nydelig, altså. Ja, den god. En sinnssykt god passning av Bergvall. Jeg tror jeg en av de to første. Da blir det selvfølgelig Bakstad, der sitter Petter Løyning. Finner åpning rundt la der. Tror ikke den var det hardeste han gjorde. Ja, den rekker jo sprett en gang før den treffer mål. Er det Ransborg kommer opp. Ingen opp I lene der da. Ja, velger han å gå. Det jo plass da. Forbi. Ah, og setter den. Rett og slett gammelt Ransborg-mål. Det 2017 vi ser. Den god gammel årgang. Det Raide der. Får gå altså fra egen ring. Har ikke med seg noen altså. Det en dragning I midt på banen her som bare åpner opp helt. Altså, han har, det ser ikke ut som han gjør noe. Plutselig han 2 meter unna deg. Å gå. Og på skyte. Oi, det en... Oh, den går inn! Oi, oi, oi! Der har vi en liten keeper-dobbe dessverre, men det en vrien sprett på den fra Løyning. Ja, treffer jo isen 20-30 centimeter bak ballen. Til slutt også ballen, og det vel... Han ser ikke utgangen på den, da. Tekstbok lumpe. Den spretter rett foran han. Den kommer på en eller annen måte overraskende når den spretter rett før. Ja, ja. Jeg tror han tenker jo da 0 grader og nedbør. Ja. Identisk egentlig med værmeldingen I dag. Ikke identisk, men jeg skal ta Jensen først. Det mulighet. Da der sitter han. Sitter den. Kommer på tvers der. Får gå. Får masser av tid inne på straffemerket. Flott passning der. Så kommer seg. Ja, litt nøget heldig der. Slag. Og banker den inn. Godt ikke bedre fra straffemerket da, når ballen. Får vi dommersjefen inn på via varebussen. Ta målet først. I det Buskvist får seg en lumpe I boka. Lusker på tennene. Åtte nå da. Lager prøver seg mye plass på høyresiden. Toppen og han 16-åringen. Han ball. Og se den kølleteknikken, se den skuddet og det en skåringen fra Doffen. Det spektakulært! Og for en soloinnsats, for et raid, for en kølleteknikk. Helt sinnssykt at han ikke blir tatt før deg med 4 mann rundt seg. Det kommer på reprise her nå. Pass på høyresiden, går inn. Men se denne skåringen da!
helt sinnssykt. Den er helt rå. Og klarer å vende seg rundt her. Jeg vil påstå at dette er en verdensklasse prestasjon av en scoring i større grad enn at det er fryktelig svak forsvarsspill. Ja, han skal passe i kroppen. Han er 16 år gammel og kan brukes litt muskler mot, men like fullt for en prestasjon. Og så det som en røkning. Gode alternativer der. Sundheim til slutt, stopp på Søkjøm som hadde den der. Bjørn til Hole. Kommer de opp langs venstre kanten, tilbake til Bjørn. Tar med seg Fremstad. Går rundt. Åh, det er mål. Der sitter han, vet du. Det kan jeg bare si at dette har Stavik snakket mye om. Kommer rundt på kant og legger inn. Ja. Over og rundt har stått på den tavla flere ganger i år. Da. Dette er ordentlig hockeyskåring. Vi har en reddeskøyte inn. Vi tar det vi får da. Retningen halvmeter utenfor. Fremstad rundt. Danser den på linja. Og får den lagt ned til seg, Mofjell. Ser du skøyta der? Han løfter jo feil fot. På vei utenfor nettet, den plutselig. Kommer reddet. Der er det mye rom. Oi, det er mye rom. Gustav Eriksson alene med Lerud. Da sitter den. 1-1. Der var det en middelhav av et rom som ingen av de blå syntes var verdt å gjøre noe med. For der går det jo ikke heller spesielt raskt. Jeg skulle si at den passningen der er for dårlig til at det angrepet skal bli noe av. Men Jesper blir alene. Det er begge bekkene her borte. Ja, det virker som halve nasjonen er borte i Lerøm. Skal ikke si ræva, men det var det han gjorde. Åttemann på ringen. Første. Der satt den! Der, vet du! Busquist! Halsving fra første skytt. Mellom beina på Andersen godt, tror jeg. Skal vi se her. Det så i hvert fall sånn ut på reaksjonen hans, at han går ned med høyre luffen sin. Ja, det går over. Nei da, går midt, det går i sånn, rett over loffhøyde, midt mellom beina. Bra kompakt, og... Her kommer forbi Fremstad, vipper over. Selv Sten på bakre, får ikke helt koll på den. Det blir offside. Bra, lav snittallet på den fremre trioen her nå. Og det er lurt å la den gå. Selv Sten på Fremstad, og den da. Straffe da. Ja da. Men det må jo være offside på... 22 der. Ja, det er i hvert fall nok av protester. Om det var det som ga hånda i været fra Bjørseth, skal vi se da. Nei, jeg tror Jensen hopper over den, ja. Får vi det en gang til før straffen går, det tror jeg. Vi i hvert fall ikke si noe sikkert. Da er det Jensen da, Jensen, da byttet med to. Da sitter han. 3-1 for de blå. Det er Borsia ikke ferdig med nå. Ja, det blir jo bare spørsmål om den kommer med intensjon fra blå og oppgått. Fin det er bra spill. Og det tror jeg Borsia er fornøyd med. Og den har to. Dra han der, ja. Nei, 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 nei. Straffe blåses det, er det innenfor altså? Utvisning. Ja, det er innenfor, det er det. Det er ikke noe tvil om. Ja. Eller var det det? Det kan ha vært på streken. Jeg synes det var nærme, men... Streken er der. Jo da, han er innenfor. Godt innenfor det. Ja, da, han blir jo kjørt når Jesper bakfra. Blir det. Det skal ikke være... Ingenting å si. Vi får se om... Gå feil vei, tar den Lerud. Det blir mye straffe da, eller? Nei, det blir keepers ball. Det er som goll å regne for Lerud. Se på den sterke venstrearmen til Lerud der. Gå feil vei, gambler. Henter seg inn. Eneste vi kan unnsette på den er at den ikke holdes. Ja, det blir en bot i bakkant.
Ja, er, vi ser på reprisen at det er Herman Hode som slår ut den, så skulle vel kanskje vært... Oi! Nå er det kollektiv... Skår på den i stedet for. Stang inn. Nei, stang ut! Der så jeg snøyaktig det samme som deg, Nygaard. Og så driller vi på egen... Jeg er veldig glad for at det var en mann med litt fart. Og den så jeg stang inn, altså. Et vanvittig bra plassert skudd. Hvordan den går ut på utsida, for den så ut som hadde klink retning i rota. Ja, jeg så nettet bevege seg, og det gjorde hele Reddit-tribunnen også. Hvis det blir mål nå, den, da er det hodemist. Fremstad alene! Den setter han. Og den sitter! 4-1! Det er den populære kalddusjen. Ja, den sitter i bunnen av magen på Borsi og hans hvite menn. Jeg ville faktisk kalt det litt at du skal faktisk sørover. Det er under beltestedet. Det er mulig det. Det ble mye underlivsprat her sist, så jeg skal prøve å unngå det i dag. Kanonen går. Det er jo bandy, da. Ja. Ja, det er det vel 63-02, da. Nei, at det er feil sekund, da. Stoppen igjen! Og fra Lerøy ut. Rolig, Lerø. Ja, den skal du kaste der da, på libroen din. Ja, men det er greit, det. Og Jesper 2. Han er rast nok, dagens touch. Og der da! Ja da, Jesper 2 får den. Her, Lerø, jeg gjør alt riktig. Han må ha hatt noe mentor på treningen siste ukene. Den er utenfor. Og så holder han balansen akkurat lenge nok. Vi felta godt der. Og der... Du skal vel ta siste forskjellelsen, skal man ikke? Jensen. Velger han samme hjørne da. Det gjør han. Ja, oppe høyre kryss. Den sitter. 5-1. En til, så er det vel game set match. Ja, det begynner å ryke litt av den dassen til gutta fra gressbanen. Skal vi se når den timeouten kommer, da. Bør ikke la det gå lenge over 70 minutter med Karlstrøm. Eller ungt mot. Eller det. Og det er vanvittig bra. Og så spiller han den. Slipp han meg opp til venstre. Og du slipper den bak, da. Og men Fremstad kommer inn og klyv. Oi. Den er samme maske som på straffen. Nei, det er jo så lurt å gjenlegge der. Ja, den er bra, Fremstad. Bare... Hva heter det for noe? Droppe? Nei, hva skal jeg si? Proppen som gikk for han på goalen der i stad. Det er jo ikke overraskende at Jensen skriker der, men... Nei, det var motsatt side av målet, hva jeg sa. Men der kommer timeouten. Se om vi kan få plukket opp noe. To på andre skytt. Petter igjen. Lønning igjen på bakre. Og den ligger på streken. Tur ut da. Ny sjanse på hodet. Og redning. Bra redning har gått. Det var deilig for han å få den. Målprotokollen ikke helt belyser det. Skapt langt flere allsjanser pluss. Han satt den, ja. Der fikk sletta den. Kjennes bra. Det var en klassisk rett i hølet, det der. Valentins skudde. Ja da. Den ser ikke Andersen godt så mye til. Det er keepers ball. Det er 20 sekunder igjen. Klasse involvering av Bremmer der. Offret seg hele kampen. Og høyt kast. Bra det. Har tid å få den bort til Lerø. Lerø da med et enda lengre kast. Helt på ringen. Og bra tennis der. Og den går! Er det mulig? Hvordan er det mulig? I det klokka står på null. I det tida er ute. Og hva er det som skjer? Ser man ikke den ballen? Vi får det på reprise. Typ assist fra Lerø der. Kommer lang ball. Men den bare triller inn. Ja. Han får en tennis i
Han tror den er ute. Se som han tror den er ute på mål. Og lar den gå. Oi, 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 oi. Uhyre spennende siste minuten her da. Nå skal de blåse av rett før. På straffer, det får vi fort se. Og Lere som er nesten 2 meter høy i buret der. Reddy som får lov å starte her, og det er klart at det er, du setter et ganske enormt press hvis du setter den første straffen. Første stikket. Hvem tar det? Bremmer da. Og det er en klassisk scoring! Forrige scoring rett i nettaket! Oi, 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 oi! Det er ekstremt bra under det presset som er her, og da... Da er det et stadvekk som er nødt til å jobbe opp på bakken hele veien. En euforisk stemning her på gressbanen. Og nå da, Totte mot nummer 6, Petter Løyning. Har vært solid i hele dag, Petter. Hvor legger vi se, den her da? Og det er Lia Cooper! Han er så nærme. Men klarer å få den til å gå inn, og det er små marginer. Det er ikke en spesielt god straffe fra Løyning. Nei, det er jo vanskelig å ta den. Nå kommer Adrian Johansson, nummer 9. Unggutten fra Reddy, 19 år. Har et enormt trøkk på skuddet. Få se om han er tøff nok i hodet. Få den her i mål. Spørsmålet er nervene hvordan de holder oss av 19-åring som skal ut til denne situasjonen. Ja da! Oi, oi, det er så Oi, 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 oi. Treffer skinnet til Lerud opp i nettaket, og der har Reddy flaks. Men det er jo de marginene vi trenger da. Marius Lerud er på den, og nå da, Nikolai Jensen. Ringrev, målskyv ut av den verden. Har bommet, tror jeg, på en straffe for ikke så lenge siden. Dette er målskyv fra straffemerket som det er foran kassa, vet du. Nei, vi får se. Han elsker å presse. Og Totte da. Venstrefattet her. Jeg gjetter ned til venstre for keeper. Jeg. Ned til høyre for seg selv. Der kommer han også. Men går dessverre inn. Det var ikke like hardt, men det var solid. Og det er... Første venstreskytt går veldig ofte til den siden der. Ja. Nei, det var synd. Totte var på den. Og nå er det da nummer 44, Kaasa Schjellmann. Nekter å ta imot ball fra keeper der, som ser ut som en gjenganger. Lere stirrer på han. Helt kul. Jeg får lov å gå og velge ball selv. Det er ikke noe forskjell på de ballene i kurven der. Ja. Kaasa da. Tredje straffe. To. Tredje straffe. Hvem vil det være de første bommer? Nakskott over. Det er et rart valg. Han går på knakken. Synd, synd. Ja, det er veldig synd, men det er et veldig overraskende valg å gå på knakken i en MM-semifinale i trappekonk. Han er sikkert sinnssykt god på knakken, men det var for mye press. Så nå er det nummer 80, Herman Hole. Føler Hole nå mer eller mindre press når Reddy har bommet, tror du? Jeg tror han føler litt mer press, for nå er det liksom... Det har mye å si hvis han treffer nå. Jeg tredje straffen i hvert fall til Stabæk. 3-2 muligheten til å gå opp til. Og så ser han lavt. Det er en god straffe der fra Hole. Det er en god straffe. Ikke den hardeste, men det er en godt plassert straffe. Ja, men det er bra nok til at hvis keeper ikke gjetter, så kommer han for sent. Ja, og nå Elias Løstedt, nummer 8. Og dette er en, rett og slett en straffe som Reddy må ha. Det er vinn eller forsvinn. Og nummer... Elias Curry Løstedt. Han må ikke bruke lang tid, han skal rett frem og skyte. Og så er det en kjemperedning, og det er nok Stabæk som da har 2 matchballer for å sette vekk den avgjørende. Det kan bli avgjort akkurat nå med Stabæk i en NM-finale igjen. Markus Fremstad da. Stabæks store sønn, vært på litt 2 sabbatår i Sverige. Dette kan være det avgjørende. Og så setter han inn nettaket. Det er Stabæk som går seieren ut. Det er Stabæk som er klare for finale. Og det blir Drammen som er motstander. Og det føles tungt sett med Reddy øynene akkurat nå. Men det er et bra Stabæk-lag som tar seg videre. Definitivt. De viser virkelig hvem som er størst i byen, sier jeg. I sluttspillet og tar 3 strake.